The Russian president confirms that Russia has left all oil and gas installations in Norway in accordance with the peace treaty signed with the European Union. Nordmenn skal ikke være i tvil om at Jesper Berg kommer til å tømme dette landet for russere. Jeg synes det er verdt for et menneske som rømmer og lar andre i stikken. Jeg vil ikke reise. That you're married. Jeg kan ikke leve med et storting som tok ordre fra en fremmed makt. Dette her er landsvik. Kan ikke tillate at Norge blir okkupert igjen. I've promised the president, don't disappoint me. My men are very loyal to me.